Nå sitter vi på innsida av et fengsel. For i en hel dag skal jeg ta del i det å være fengselsbetjent, som sies å være en av Norges tøffeste jobber. Jeg skal oppleve hvordan en hverdag er på høysikkerhetsavdelingen, være ansikt til ansikt med innsatte og stå i vanskelige situasjoner utenom det vanlige. Så følg med. Vi er på plass, det er tidlig morgen. Jeg skal til å entre fengselet. Hustad fengsel, min lokale nabo. Jeg har bare kommet inn. Jeg vokste opp i nærheten av det fengselet her. Jeg hadde kjørt forbi, aldri vært på innsida. Dæven, da er det ingen vei tilbake. Her er det ikke lett å rømme for min del, altså. Og lite vet de innsatte at nå kommer en ny skummel ansatt her i dag som skal sette deg på plass. Og bak gitteret så møtte Frida Lisa, som skulle ha overordnet ansvar for meg. Det er ikke luftområdet det her, regner jeg med? Nei, her er det... Men vi har høna her. Så vi har en innsatt som er ansvarlig for hønen da. Er det sant, ja? Yes. Det er en hobby å drive på med det da? Ja, hobby. Frida førte meg på innsida av høysikkerhetsavdelingen, hvor jeg møtte Eirik, som var ansvarlig for å putte med noen av fysiske testene som krevdes for å være fengselsbetjent. Her har vi gymsalen, ja. Der har man muligheten til å spille basket, spinningsykkel. Ja, og så et lite treningsrom lenger inne. Skulle jeg si det er mulig å pumpe bicepen her da? Ja. Så jeg skal ikke trene der med dem? Nei, nå er det bare fysisk test. Ja, men så bra. Da skal vi starte med armhevinga. Så den beste karakteren du kan få, det er 15 armhevinger vanlig. Og så har du karakter 2, som er 25 armhevinger på kne. Hva tenker du at jeg går for her? Du går for toppkarakter. Riktig, det stemmer. Ja, det er litt ekkelt. Jeg beklager. Jeg kan ikke holde med. Og så skal vi sit-ups. Jeg trenger pause. Nei, få meg ned på matta. Da er det 30 sit-ups da, som er toppkarakter. Prøv på 30. Så har vi rygghev. Da er det 25, 20 og 15 da. 1, 5, 11, 16. Er den tung, altså? 23, 2 til. 24, og siste 25. Jeg var ikke vant til. Jeg følte at jeg holdt på å skvise opp noe fra tarmsystemet. Så nå begynner sjansene mine for å få jobb her å bli ganske stor. Vanligvis er jo springingen så vanskeligst da. Jeg føler meg litt mer komfortabel på den der, altså. Så da er det laveste karakteren her er 23 runder på 10 minutter. Og i tillegg til løping så involverte det at man måtte opp og ned fra bakken underveis. Og her var målet toppkarakter på 30 runder. Klar, ferdig. Ja, 31 runder, kjempebra innsats. Takk. Toppkarakter i alt, 12 poeng av 12 mulige. Ja, men jeg har jo toppkarakter, men attitude-messig, med tanke på klappende push-ups og sånn. Det er ikke sikkert jeg har fått jobbet på grunn av det. Vi spurte jo instruktøren om vi kunne få ta med han på ryggen. Ja, du gjorde det. Her er du 21 år etterpå. Da har vi Troy her. Du skal gi meg min første outfit. Da har vi et sett med uniform klar til deg her. Da er det bare å få det på seg. Og der er vi påkledd, og nå ser de fryktelig greie ut. Det jeg har lagt merke til bare er at du har en sånn stjerne der. Det er sånne distinksjoner da, sånn som du har bare fått svart i dag. Ingenting. Grunnen til at vi har sånn, det er jo for å skille litt på, for det er en del forskjellige typer betjenter. Så de av oss som har gullstjerner da, med utdannet betjenter har gått fengselsskolen. Så har du sånn som de som går med klaffer som du har. Det er jo ufaglærte eller vikarbetjenter da, som ikke har gått fengselsskole. Hvor lenge har du jobbet som fengselsbetjent da? Nå har jeg jobbet i 7 måneder her, og så har jeg gått fengselsskolen da, så er jeg jo fersk rett fra fengselsskolen. Så jeg har vært i kriminalomsorgen i nå 2 år og 7 måneder da. Hva som fikk deg til å være gira på det? Nei, jeg har alltid likt å på en måte jobbe litt sånn i uniform. Jeg har vært militær og sånt. Og for meg så var det veldig viktig å ha en jobb der jeg følte at jeg bidro med noe til samfunnet da. Men det skal vel sikkert litt til for å klare å jobbe i den jobben her i 30-40 pluss år på en måte? Ja, akkurat nå så har vi et veldig stort problem med kriminalomsorgen, med at veldig mange ansatte slutter. Ja, det var derfor dere skal ja til det her. Det var ikke for at de skal lage video. Ja, det er fordi vi trenger ansatte, ja. Kun derfor, egentlig. Det er for det meste her de innsatte bor da, så er på denne avdelingen. Her har vi plass til omtrent 20 innsatte, og da oppholder de seg for det meste her i løpet av dagen. Så du har jo en gang her med celle, alt nedover på høyre side her, det er bare celle. Jeg liker at det liksom står en spinningsykkel der, er den godt brukt? Den blir ikke brukt så mye, men det er liksom som innsatte har til bruk, så de kan ta den med inn på cella i innlåsningstid, og så liksom trimme litt. Man kan jo komme ut herifra da, bare helt sinnssykt opptrent, og være helt Ironman. Det er noen som virkelig på en måte bruker tiden her til å faktisk ta et litt sånn skippertakt og trene, og så kommer de ut ganske bra trent, ja. Du har et kjøkken her, som de innsatte står
fritt til å bruke sånn som de vil. Så de har stekeovner og oppvaskmaskin, felles kjøleskap. Men det butikker som man kan handle varer og sånn? Her så det ikke butikk. Det noen fengsler som har det, som egentlig bare de største fengslene, som har en egen butikk inne på fengselsområdet. Måten man løser det på her da, at en gang i uka så skriver de innsatte en handleliste, og så leveres den handlelista til den lokale Coop-en, og så leverer de det. Men det lov til å bestille seg en Red Bull og en Eat-shake og litt sånn, liksom? Ja, de kan bestille seg Red Bull, energidrikk og sånt, men alkohol selvfølgelig ikke tillatt. Her det sånn fellesstuer da, så de har TV og sånt, så de kan se på sammen her, og så ellers så har jo alle en egen TV på rommet da. Kan man se på TV 2 og alt mulig, liksom? Ja, vi har vel TV 2, og så har vi selvfølgelig alle NRK-kanaler. Så gutta skal se med på Kompani Lauritzen neste år der? Hvilken type innsatte som sitter i? Dette en høysikkerhetsavdeling, så det kan være alle typer lovbruddskategorier. Alt fra veldig alvorlige ting som drap, forskjellige typer seksuallovbrudd og narkotikalovbrudd. Blir man litt venner med enkelte også? Målet vårt å bygge en relasjon med dem. For hvis vi skal gjøre noe endringsarbeid og prøve å rehabilitere dem, da, så det viktig at det ligger en god relasjon til grunn. Så vi prøver jo så godt vi kan å bli kjent med dem. Og veldig mange blir man litt sånn kompis med i en sånn profesjonell setting. Da. Og så det selvfølgelig noe man ikke kommer så godt overens med. Men da skal du få se vaktrommet vårt. Det jo her oss betjente oppholder oss. Så det her sånn vakttårn med sånn der lys som lyser rundt og sånn? Ja, ikke vakttårn, vaktrom. Det ikke helt sånn som på film, det. Hei sann, gjengen. Hyggelig å være med mine medansatte. Det jo militær ordning her, føler jeg. Så jeg ser litt på hvilken rolle dere har. Og det Vi går i arbeidsdrifta, så vi sysselsetter innsatte. Så det her vi på en måte har pausene våre, det her vi planlegger dagen, gjerne overlappe, snakke om de innsatte. Og så har vi litt overblikk på fellesskapet her. Men vi kan jo gå videre og se på luftegården nå, kanskje? Ja. Det ikke store greiene da. Her ser vi utsida av avdeling C nå, så alle vinduer du ser her, alt dette celler. Og så har du avdeling B, det motsatt ende, det ser vi ikke helt herifra. Men da møtes jo de innsatte fra avdeling C og avdeling B da. Så de møtes her i luftegården, da gjerne så har de noen kompiser på tvers av avdelingene og sånt, så det liksom en arena for å møte de. Så for meg at det kanskje var sånn der, at folk i singlet som står og benker her. Ja, nei, du har liksom litt sånn treningsapparat her da, men de innsatte på høysikkerhet får ikke tilgang til sånn frivekt og sånt da. For det kan bli brukt som et våpen også, det da, hvis man har tilgang til 15 kilos manual, liksom. Ja. Og etter luftegården fikk jeg muligheten til å møte fengselssjef for å stille noen spørsmål. For nå står vi her med fengselsleder. Det kalles ikke fengselsdirektør. Nei. For det har jeg igjen sett i film, at da sitter man ofte på et kontor med dress og whisky og sånn. Det gjør man ikke i virkeligheten. Vi gjør ikke det her i hvert fall. For hva er din hovedsakelige arbeidsoppgave i hverdagen her? Det nå å sørge for overordnet drift, passe på økonomien, passe på innsatte, har det bra, at vi har ting på stell. Da. Har det noen gang skjedd at folk har klart å rømt eller prøvd? Det jo ikke så fort ofte at det skjer, men alle så vel mediesak fra oss i fjor. Da var det jo noen som klarte det. Klarte det, ja. Det veldig sjelden da, heldigvis. Og vi gjør noe ting for å unngå at sånne ting skal skje igjen. Og tilfeldigvis var han veldig høy IQ, var skinna. Og vi sier ingenting om det. Ligner litt på Michael Scofield. Ingen kommentar. Så her, Oliver, her det på andre etasjen, så her det egentlig samme, bare flere celler. Veldig spesielt å vite at det på en måte sitter folk bak de dørene her. De kan jo oppholde seg i gangen her også, så du ser jo her har de jo et pingpongbord da. Men det går litt opp og ned, og det kommer litt an på hvem som her. Noen veldig glad i å drive og aktivisere seg og gjøre ting, og så det noen som bare liker å sitte inne på celler og sove bort dommen, kan du si. Er det sånn at dere må bestemme når de skal legges sånn? De har innlåsningstid på kvelden, det tror jeg 7:15, så blir de låst inn, og da kommer de ikke ut igjen før morgenen etterpå. Så det noen som snurrer om døgnet når de kommer i fengsel, sover på dagtid, og så de våkne om natta og bare ser på TV hele natta, for eksempel. Så nå tar du med meg til biblioteket. Nå det jo ikke sånn at innsatte har tilgang på Netflix eller noe sånt, så her må de gjøre det på den old school måten når de skal se film, og det å låne da fra biblioteket. Her står det at du kan låne filmer 1 uke. Du kan låne bøker i 4 uker. Det tar jo gjerne litt tid å lese gjennom en bok da. Ja, det et godt poeng. Det tar gjerne mer enn 1 uke. Hva det blir lånt ut mest av? Det film og TV-serier. Det går ikke så veldig mye bøker her. Men det noen som veldig glad i å lese da, og låne seg en del bøker. Og da gjerne de veldig glad i å låne bøker som skrevet av andre tidligere kriminelle, for eksempel, da, som gjerne har skrevet selvbiografi og sånt, ja, som har kommet ut av det da.
Ja, for når de skal låne seg ting i biblioteket, kan de gå i et kjær, eller må de bli følt bort da? Som regel så er det når de skal rundt omkring på fengselsområdet, så blir de alltid følt av en ansatt. Og hvis du ikke har nøkler, så har du kun tilgang til gangen her på en måte. Alle dører er låst. Så du må alltid ha en ansatt som følger deg og på en måte låse opp. Er det en ansatt, eller er det enkelte, for eksempel innsatte man må ha 2 på? Da blir det tatt noen sånn risikovurdering på de enkelte da. Hvis det er noen som utgjør en ekstra stor risiko for at de kan utøve vold mot ansatte eller sånne ting, så er det gjerne 2 som må følge. Så må man kanskje bedømme litt på fengselsbetjenten, at for eksempel meg da kanskje jeg må ta ekstra hjelp. Egentlig så skal jo alle være i stand til å på en måte gjøre jobben. Da. Ja. Hvis vi føler for et behov for at nå må være ekstra folk på han her ene, så er vi jo gjerne det. Så hvis jeg hadde prøvd å nokke det ned nå, så hadde du klart å avverge det? Ja, kanskje. Ja, jeg skal ikke undervurdere det mye heller. Men som jeg nevnte litt tidligere, så har jo de innsatte også sånn aktivitetsplikter. Så enten så må de jobbe eller gå på skole. Og her inne så er det klasserommet vårt. Vi kan ikke gå inn og filme det akkurat nå, for nå sitter det en ganske grei gjeng der og studerer. Det er veldig mange som kommer inn i norske fengsel og gjerne ikke har fullført videregående skole, så gjerne tar opp det. Så det er veldig mye forskjellige behov. Noen er oppe på universitetsnivå. Noen lærer seg liksom helt enkle ferdigheter som å lese og skrive. Kan folk utdanne seg som advokater, liksom? Advokat er noe litt vanskelig, for jeg tror det er noen regler på rulleblad og noe sånt. Så de som sliter på skolen og fokuserer med alle mulige ting som forstyrrer, så er det egentlig bare å bli satt i fengsel, og så kan man fokusere litt mer på skolen. Du bør ikke satse på den metoden. Det er ikke beste taktikken, men det går an hvis du sklir utenfor. Jeg kan ta og vise deg litt sånn spesielle celler vi har her. Her har vi 2 celler som er litt utenom det normale. Det er ingen som er inne på denne cella her akkurat nå, og den blir kun brukt i sånne spesielle tilfeller. Dette kalles en ventecelle. I andre fengsel så har du det som kalles sikkerhetscelle. Nei, så her kan folk gjerne bli puttet hvis de er utagerende og sånt. Dette her er det man vanligvis søker på en vanlig celle? Det er sånn standardmadrasser i fengsel. Ja, det er klart at vi kan sove litt her. Vi skal si her går man på do, men det der. Her skulle det egentlig vært et sånt lokk, men det er faktisk en innsats som har ødelagt det. Dette er doen da. Er det TV? Her er det TV, ja. Men den er lokket inn for at man ikke skal knuse. Knuse, ja. Og så pleier jeg som regel med å ha fjernkontrollen da, for å unngå at de knuser den også. Nå skal jeg bare, som fengselsbetjentjobben min, bare sjekke at folk ikke har begynt å grave noe sånn høl inn i veggen. Nei, det så ikke bra ut det. Ja, så bra. Det er jo noe utrolig snekkere her da, for 6 fuglehuser. Her lager de alt mulig rart av treverk og sånt da. Men som du ser så er det et stort rom med tilgang på veldig mye verktøy, sag og sånne ting. Jeg i hvert fall har vært litt skremt når jeg ser en innsatt holde en sag foran meg. Vi slipper ikke hvem som helst inn på snekkerverksted. Det er gjerne litt sånn tillitsplasser der. Og så sjekker vi på en måte alt i området både før og etter. Og så er det auditorium. Auditorium, ja. Så her inne kjører vi møte på tvers av alle avdelinger. Da kommer det folk fra ledelsen, det kommer representanter fra alle avdelingene. Så her kan vi også kjøre kino for de innsatte og sånt. Ja, det er her kinoen, ja. Primært så blir dette rommet brukt til en sånn morgenparole, som vi kaller det, der vi planlegger dagen og går gjennom hva som skal skje. Inne her i Hustad fengsel, hva er liksom den største dommen? Her kan vi få inn folk som er dømt til 21 års fengsel. Ja. For det er maksen i Norge. Forvaring da. Hvis du blir dømt til det, så vet du gjerne ikke hvor tid du kommer ut. Så på en måte så finnes det livsstraff i Norge. Ja, forvaring kan i verste utfall bli en livstidsdom, ja. Er det sånn at her i Lille Hustad så sitter folk som for eksempel er dømt for drap? Det kan skje at vi får inn folk som er dømt for drap. Wow, jeg tenker ikke, for det her er jo nesten nabolaget mitt. Det er litt spesielt å tenke på, liksom, gjerne en veldig hyggelig person da, egentlig, og så vet du på en måte at de har gjort noe så fælt da. Er folk veldig rask på å godta at ja, jeg sitter inne, jeg har gjort det greiene der, eller er det mer normalt at folk er sånn, jeg ble uskyldig dømt? Noen tar veldig eierskap til det de har gjort, og på en måte er innforstått med at det her på en måte fortjener de å være da, kan du si. Men så er det noen som har total ansvarsfraskrivelse og gjerne mener at de er uskyldig dømt, eller at de kanskje har en eller annen psykisk lidelse som gjør at de på en måte ikke helt forstår at de faktisk har gjort det de er dømt for. Bak oss her så har vi besøksrommet. Ja, riktig. Det er veldig spent på. Ja, selvfølgelig, for det er jo folk som har barn og sånn også. Ja, stemmer. Så det er noen som får besøk av barna sine og sånt også. Når det er sofa, for jeg tenker jo kanskje det var seng her. For det er en ting man har manglet av i fengsel, så er det jo kanskje nærmere kontakt. Skjer det og sånn ofte her? Det kan skje, ja. Da får de litt sånn laken og sånt så de kan ordne og styre med, og så er de i fred og får gjort det de har lyst til. Ja, så det er litt sånn, ikke oppfordrende, men det er lov. Det hadde jo blitt veldig rart hvis vi skulle gått og oppfordre folk til det, men
Her er de i fred da, for å si det sånn. Så det skjer aldri at man går inn på dem? Nei, prøver å unngå det. Ja, og da, hvor lang tid får de til å sitte her? Som regel så er ordinær besøkstid på 1 time og 3 kvarter, tror jeg. Det er noe sånn ekstraordinært at noen har lang reisevei, så går det an å tilrettelegge da, at de får lengre besøkstid. Stanser som vi ser i film, hvor de står gjennom glass og prater med hverandre, det er ikke sånn. Det er veldig gøy at du spør, fordi så her har du en sånn glassvegg og gardiner trekt foran på andre siden. Det hender av og til at vi ikke tillater de pårørende til den innsatte å ha fysisk kontakt, så da kan de få innvilget besøk på glassvegg da. Så da kan de sitte her foran glasset og prate med hverandre. Ja, for da handler det bare om trygghet, hva de kan finne på sammen, de type tingene liksom. Primært er det hvis vi mistenker innsmugling da, av ulovlige ting. Det kan være narkotika, våpen, ting som ikke er lov til å ha i fengsel da. Det er skjønt før. Ja, det skjer at folk klarer å smugle ting inn, ja. Og nå? Lunsj. Nå er det lunsj. Så da skal vi faktisk ut fra murene. Da skal vi ut fra gjerdet, ja. Så da forlater vi på en måte høysikkerhetsbiten av Hustad fengsel. Utenfor altså veggene, så er det en avdeling med andre innsatte som har fri tilgang til å bare løpe av gårde. De er på en måte ikke buret inne da, sånn som de er her. De er ikke låst inne bak dører og sånt. Så de bor på den brakka her, og så har de en spisesal her da, der vi skal spise lunsj. De står egentlig fritt til å bare stikke av, hvis de vil det. Du blir plassert på lavsikkerhet gjerne på slutten av dommen din, eller for litt mer sånn mindre alvorlig type kriminalitet da. Tror du det finnes akkurat den løsningen utenfor land som Norge? De fleste land har en eller annen sånn lavsikkerhetsordning da. Det finnes det tidlig forskning på at det er bedre fengselsordning som vi har i Norge, type USA da. Måten vi vurderer det på er jo sånn tilbakefallsrate da. Om de som har vært innsatt i norske fengsel kommer tilbake inn i fengsel. Og der tror jeg Norge ligger på 25% av de innsatte med løslate kommer tilbake inn i fengsel innen 2 år. Som er et veldig lavt tall i forhold til resten av verden da. Så vi er bedre enn USA? USA tror jeg er på sånn 60-70% tilbakefall innen 2 år. Ja, for folk har jo sine meninger om norske fengsel, og det møter vel en del kritikk og sånn, at det er alt for snilt. Mange kaller det jo for hotell, og da har de gjerne sett videoer klipp fra Halden fengsel, og så er et splittet nytt fengsel, veldig fint, veldig bra fasiliteter. Mye av fengslene våre er veldig fine og utstyrt med mye bra utstyr, men hvis du først har vært på innsiden og sett hvordan det faktisk er, så tror jeg de fleste vil skjønne at ok, her er en plass du ikke ønsker å være da. Når du fortalte folk at du er fengselsbetjent, har du opplevd at folk er litt sånn, ja, norske fengsel? Ja, det kan skje, men ofte så møter du litt sånn positiv omtale også, for litt sånn, oi, tør du det på en måte, og litt sånn, folk tror du er litt tøff. Ja, man er litt fet da, skjønner du. Ja. Jo, da må du leve på, kom an. Kanskje det. For nå skal vi spise med innsatte? Ja, eller innsatte også spiser her, men vi sitter på en måte på et bord for oss selv da. Ja, så vi skal ikke gå og henge med gutta liksom på det tøffe kantinebordet. Her så er det varmlunsj i dag. Er det chili con carne her, eller? Så det her får de innsatte også? Ja, så her er de innsatte på åpen avdeling. De spiser her, og så er det kjøkkenet som er her oppe. De lager også middag til de innsatte som er nede på lukka. Så det blir sendt ned til de da i sånn varmekasser også. Så det er ikke sånn at det her er bordet for de innsatte, og at det her er kun for de ansatte? Nei, her er det alle kan forsyne seg, synes jeg de vil. Ja, men nydelig. Da skal jeg forsyne meg og kose meg med en liten lunsj før vi går tilbake til jobb. Og neste arbeidsoppgave var å få nærkampopplæring som vi senere ville få bruk for i en opphetet situasjon. Her var det både introduksjon til 1 mot 1 og hvordan vi skal håndtere innsatte med flere ansatte under kritiske forhold. Men først skulle jeg få muligheten til å møte 2 innsatte i Hustad fengsel. Hallo! God dag, god dag. Da kommer vi på besøk her. Nyansatt, så da må vi være grei. Se her da. Her har du seg veldig hyggelig. Det har du, Tommy. Oliver, hyggelig. Joakim, trivelig. Du har altså meldt deg frivillig til å prate med meg. Absolutt. Tør det også? Ja, det må man bare kjøre på, tenker jeg. Vi har ikke vært inne på en celle enda. Stressing, TV. Her går det i musikk. Ja, musikk og vanlig TV. Så da. Ja, så fint da. Og så har du greier med varer og sånn her, ja. Ja, det er sånn vi får kjøpe hver tirsdag. Er sæterkjeks favoritten? Nei, jeg bruker tilbaking. Åja, så det er litt baker og sånn da? Ja. Værsken, ja, det er ikke ille, nei. Og du har jo stekket opp med pepperkaker da. Ja, det skal vi bruke til ostekaker. Og så det er ikke bare for det? Nei. Så det er jo ganske greit, egentlig. Ok, nei, men det er jo ikke dumt, nei. Så her, hvor lenge har du vært her? Nå har jeg jo vært der i litt over 2 måneder. Er det ofte at du opplever det, at det kommer nye fengselsbetjente? Ja, vi har jo hatt en del nye som begynte her i siste. Det er så små. Det er forskjellige størrelser. Ja, riktig. Jeg bare prøver å bevise meg selv at jeg klarer å være litt autoritær da. Du kunne ha hørt på meg. Jeg hører sjelden på bekjente, men jeg kunne jo kanskje... Vurdert med. Ja, jeg kunne ha vurdert det, ja. For jeg ser jo, du har jo med deg papir, ark. Har du forberedt deg litt for det her? Jeg har fått litt spørsmål som du har sendt inn. Men så hvis du har lyst til å se på en måte dommer og sånt, du skal få slippe å lese hele dommen, men jeg har på en måte slutninger sånn at du kan se hvordan det funker. Første jeg vil spørre om, og det her sa jo det helt fritt, er jo egentlig bakgrunnen for dom.
litt rus og fylla, vet du, så gjør man litt dumme ting. Det er narkotikalovbrudd, kjøring både med og uten gyldig, skal jeg til å si, og vold for en stund tilbake, og bedragerisaker, for eksempel. Mener politiet, da. Ta opp lån i andre manns navn og så videre. Men nå har jeg en pågående ankesak da, på dette her, men jeg er nå straffedømt 14 ganger, cirka. Og vet du noe sånn hvor lenge du skal sitte her? Nei, altså nå sitter jeg på varetekt, da, så jeg skal opp i retten om en liten stund, så får vi vite litt mer da. Nei, hvis de hadde godtatt denne dommen her, så hadde de fått 2 år, men minus betinget dom. Dette her ble jeg dømt for. Akkurat, ja. Så minus 10 måneder betinget, og minus 6 måneder satt inne, så... Dette er første gang du har vært nå i fengsel? Nei, altså 10 år siden sist jeg var i fengsel. For hvordan er liksom den første tida i fengsel? Tida går jo ganske tregt da, og liksom begynner å sette seg inn i hvordan det er i fengslet her, og venne seg til vakter og innsatte og rutinene der da. Altså, første gangen jeg satt inne, det husker jeg ikke hva det var, om det var 2010, eller... Jeg var jo mer en dritunge enn hva jeg var en innsatt, så jeg jobbet imot kalde systemet, da, kranglet mye med betjenter, eller det var egentlig dem jeg kranglet med, så det var mye på isolasjon og sånn. Så jeg skjønte etter hvert at det var kanskje lurt å ikke krangle så mye med dem, bare prøve å fordøye alt i stedet for å krangle på alt. Hva har man liksom lært av å være innsatt? Men da er kanskje det en stor lærdom man har tatt med seg? Ja, i hvert fall for min del, altså, sånn som jeg ser folk nå så driver og diskuterer på hver minste ting. Jeg var sånn selv, men det har gått over, da, heldigvis. Så kommer ikke du til å diskutere så ofte? Nei, det er noe mest med de som treffer avgjørelsene, og av og til selvfølgelig. Jeg skal ikke si at jeg ikke har diskutert med ansatte, det gjør jeg. Jeg står på kravet, på en måte. Men hvordan får du tid til å gå da? Ja, musikk, film, TV, altså det er jo mye trening her. Nå er jeg ganggutt da, så jeg har egentlig ganske mye frihet da, i forhold til andre innsatte. For hva vil det si å være en ganggutt? Vaske og holde orden på avdelingen. Føler du at du kommer som en bedre mann etter det her? Nei, absolutt ikke. Jeg skulle ønske jeg var mye strengere enn hva det er. Jeg skulle ønske at det var en blanding mellom Black Dolphin i Russland og Hustad fengsel. Jeg satt inne 2 år og 11 måneder i Bergen da. Når jeg ikke så fengselet i bakspeilet lenger, så har jeg glemt at jeg satt inne her, skjønner du hva jeg mener? Du skal bare skryte av deg, jeg ser jo en bicep der. Masse trening, eller? Det skulle ha vært litt mer trening da. Nå går det mest i volleyball. Jeg lurer jo litt på det sosiale livet her. Jeg regner med at dere blir jo venner, men jeg regner med at man krangler vel sikkert en del nå? Jeg hadde titt ofte at folk begynner å diskutere og krangle litt da. Man blir jo fort venner igjen da. Det er jo samme på utsida, ikke sant? Tror du møter folk, du krangler og blir venner. Så at du krangler litt, og så blir man venner igjen dagen etterpå. Her satt jeg fast sist i 2021, da var det god stemning da. Altså, det var ikke prat om hvem som tjente best, og hvem som var størst gangster, og hvem som var tøffest i miljøet, det fjaset der. For det er de som snakker om seg selv som så store på jord, det er dem som er som regel liten på jord, tenker jeg da. Jeg kaller det sykehus egentlig, for det er blitt mye psykiatri og mye eldre, og det sosiale, det er jo på en måte med 2-3 stykker resten. Så du finner en gjeng på en måte da? Det blir noe på en måte det da. Men hvis dere gutta boys her nå da skal finne på et eller annet, hva er det man finner på med da? Jeg bruker å spille mye sjakk, jeg lar meg en annen som sitter her oppe. Sitter jeg av og til her og spiller kort da, det er nå liksom det det går i da. Sitter og spiller kort, bordtennis, baking selvfølgelig, volleyball. Ja, for hva er det som holder motivert her inne? Er det å lære nye ting? Det som er greit med å være her, det er at du får jo ganske faste rutiner, som man som regel ikke har så mye av på utsida. Så er jo selvfølgelig trening og sånne som får man litt motivert av. At jeg skal bli onkel, eller jeg har nå blitt onkel for så vidt, men det er søster min får unge neste år, det er nå en stor motivasjon, og familien min generelt da. Og at jeg skal bli med det på kjendisfester selvfølgelig. Nå må jeg ta litt fokus på meg her. Hva er det du som innsatt tenker er gjerne den vanskeligste delen med å jobbe med dere innsatte som fengselsbetjent? Jeg har skrevet litt om. Ja, nå er jeg spent altså. Vanskeligst for innsatte, det er ansatte å forholde seg til mye nye unge da. De skal karulere og diskutere, og på hver en, altså det finnes ikke grenser da, på hva de diskuterer om, liksom de mangler 20 kroner for en jobb de gjorde for 3 måneder siden, liksom det er mye unødvendig som blir for dere, på en måte, at folk skal drive og være ufine i kjeften med ansatte, spytte på ansatte for den del, og så blir de låst inn, og da blir alle låst inn, ikke sant, når det er så lite fengsel igjen, da blir alle låst inn. Det er vel den evige mood-changen da på seg innsatte. Det er jo enkelte som er veldig mye vanskeligere om det. Så jeg kan ikke forvente siden du jobber her at det er ikke hver dag du er smilende og glad på en måte. At du har jo dårlige dager du sikkert. Man har det innsatte, det skal så litt til for at da får det dårlig dag. Og enkelte tar det utover vakta da. Men du hadde aldri tatt utover med du? Det er ikke den typen da. Det er jo ikke deres feil at innsatte oppfører seg sånn de gjør. Så hvis de ikke tåler å sitte i fengsel, så må de nesten gi faen i å være kriminelle. Da må de nesten finne seg en annen karriere. Hva er dine planer når du kommer ut herfra? Nei, det er noe å prøve å
følge opp den der nyfødte kalven som kommer da, neste år, og så har jeg nå mitt eget firma som jeg driver. Ta vare på familien, det er liksom det som alltid har vært min drivkraft. Det er jo egentlig å prøve å holde på litt rutiner da. Gå på trening eller holde aktiviteter. Og så, 1-10, hvor god fengselsbetjent ser ut til å være her? Ja, det kunne gått inn her. Da. De fleste fengselsvaktene her, da, de prøver å hjelpe folk da. Sånn, og det er jo det som gjør det bra. Ja. Kan du love meg, Joakim, at du skal se tilbake inn hit, du? Jeg vet ikke, det er jo politiet som kjærer meg hit, skal jeg si. Det er ikke... Ok. Det var veldig hyggelig å prate med deg. Ja, hyggelig å prate med deg også. Nei, men veldig hyggelig. Så får du ha lykke til videre her. Yes, du også. Lykke til videre. Så får du kose deg med musikken. Vi skal gjerne høre på litt, men det får bli en annen gang. Yes. Og lykke til videre når du kommer ut, Dag. Jo, takk for det. Så må du ha lykke til videre som din karriere som fengselsbetjent. Ja, takk for det. Nå var det på tide med siste test på hvordan vi skal håndtere aggressive innsatte. Og personen som skulle spille den innsatte var ingen andre enn Eirik. Er du nervøs hver gang, eller bare masse adrenalin? Nei, jeg har sluttet egentlig å bli nervøs. Mest adrenalin, men i starten så var det selvfølgelig mye nerve. Ja, for du hadde vært NM i benkpress, var det? Ja, jeg har 3-4 siste årene nå, så jeg har vunnet NM i benkpress. Ja. Fytte grisen, og jeg skal være ansvarlig for å få han ned i bakken. Hallo, Eirik. Hvor vil du det? Ikke faen, kommer du på meg? Da kommer vi inn. En klar. 2 klar. 3 klar. 4 klar. Og det var ingen tvil om at dette var et yrke som krevde både psykisk og fysisk styrke. Men også en god dose med menneskelighet og forståelse for personer i vanskelige situasjoner. For det var ikke bare en jobb hvor det krevde at man skulle være autoritær og streng, men også en jobb hvor man må fungere som en støttespiller. All respekt til fengselsbetjente og dem som jobber her på Hustad fengsel. Da kommer vi ut i friheten og er ferdig. For en ære det var å prøve seg som fengselsbetjent. Og hvordan yrket skal jeg teste neste gang? Nå skal jeg nyte friheten. Woo!